Når jeg tenker på Lillestrøm, så tenker jeg egentlig historie. At du har all historien bak med spillerne som er kjent, med cupgull og med seriegull og alt fra langt tilbake i tid. Og så tenker jeg kanskje at de siste årene har kanskje vært en litt nedadgående kurve, så kulminert i et nedrykk i fjor. Og at hvis en da klarer å få bygd opp litt og fått en boost igjen i både byen og i klubben, så ser jeg et potensial som kan bli veldig bra.